Nå skal vi se på oppgave 22. Dette er fra høst, om dere kanskje ser her på toppen. Høst 2012. 10. klasse tentamen. Her er kart over Tyskland. Så er oppgaven, hvor mange kilometer er det fra Kiel til Berlin i luftlinje? Regn av til, eller rund av til hele kilometer. Men vi først og fremst finner Kiel og Berlin, så må man bruke en linjal. Jeg har tatt meg friheten og gjort dette. Har en da perfekt avtegning av Tyskland, som vi har her. Og så må vi finne distansen. Så først og fremst, det første jeg gjorde var, hvis vi ser på høyre side her, så målte jeg den distansen. Det målte jeg til å være 3 cm. Hvis dere får et antall, så kan dere bruke deres tall. Så øverst i tegningen min så har jeg denne, de tallene som sier hvor langt det er. Sant? Så her ser vi på denne tegningen. Nå, de passer ikke. Det er ikke sånn at 1 cm er frem til 75 på meg. For jeg målte dette på dataskjermen. Dette kan være annerledes hvis du printer det ut. Men for meg så var 1 cm akkurat mellom 75 og 150. Så det er det jeg går for. Så da må jeg først og fremst finne hvor det er da, akkurat mellom 75 og 150. Som vi ser, det er merket da med svart. Så jeg kan bare highlighte det veldig fort oppi her. Så det gjør vi ved å finne hva er gjennomsnittet mellom. Da tar vi 75 pluss 150, så deler vi det på 2. Denne oppgaven er jo på del 2, så da bruker vi kalkulator på det. Eller så kan vi være god i hoderegning og si at dette er 112,5. Ja, dette er kilometer. Dette er oppgitt i. Sånn, det står der. Nå så må vi finne ut hvor langt var det her. Jo, det var 1 cm, var 112,5 kilometer. Og vi hadde 3 cm. Så da blir det ganske greit. Det blir 3 cm ganget med 112,5. Det er kilometer, og dette er kilometer per centimeter, hvis vi skal være veldig, da tar jeg og visker bort denne mellomregningen min her. Det blir litt finere. Jeg kan la den mellomregningen stå igjen. Ja, og så var det 112,5 kilometer per centimeter. For 1 centimeter på, som jeg målte, så var det 112,5 kilometer. Så når vi ganger disse to tallene sammen, så får vi... Se. Skriver jeg like under her. For 5, så får vi 7, 3, 3, og man skal her... Sånn, kilometer. Centimeterne strykes mot hverandre, for det er en opp og en under. Så da får vi svaret vårt. Det er 337,5 kilometer fra Kiel til Berlin. I oppgave B, hvilken målestokk er kartet tegnet i? Så målestokk spør jo hvis, hvor mange centimeter er det i virkeligheten? Hvis var 1 cm på kartet, så det er 1 cm, CP. 1 cm på kartet er hvor mange centimeter i virkeligheten. Og det fant vi jo nesten ut i oppgave A. Vi fant ut at det var 112,5 kilometer. Og da vet vi at det er jo det samme som, vi skriver det på nytt. Så 112, altså 500 meter, ikke sant?
Men vi er ikke ute og har det etter i meter, vi er ute etter å ha det i centimeter. Så vet vi jo at det er 100 centimeter i en meter. Så da ganger vi med 100 igjen. Det er jo bare å legge på to nuller til. Og der har du målestokken på det kartet her. Så hvis du går 1 centimeter på kartet, så går du... Skal vi se. Sett på noen sånne fine kommer, så det er litt lettere å lese av. Går du 1 centimeter på kartet, så går du 11,2 millioner centimeter i virkeligheten. Og så, til slutt, en bil brukte 3 timer og 45 minutter på turen. Med en gjennomsnittshastighet på 119 kilometer i timen. Han var rask, for å si det sånn. Så vi hadde bare skrevet ned 3 timer og 45 minutter. Se her. Og så hadde han en fart. Her har vi tid. Fart. Det var 119 kilometer per time. Så har vi en sånn vei-fart-tid-trekant vi kan bruke. Hvor, skal vi se, strekning. Strekning delt på tid er fart. Så V er farten vår, T er tid, og strekningen er S-en. Så vi kan bruke den. Og første ting vi må gjøre er å skrive om denne tiden fra 3 timer og 45 minutter til å bare være oppgitt i timer. Så da vet vi at denne 45 minutteren her, det må vi ha i timer. Så da kan man enten dele det på 60. Da får man svaret sitt. Det kan man gjøre på kalkulator hvis du vil ha et tall oppgitt, eller noen minutter oppgitt i timer. Da finner vi ut at det, skal jeg ta en liten sånn pil, så blir det 3 timer pluss 45 delt på 60. Timer. 45 delt på 60, det er, så det blir 3,75. 45 delt på 60 er 0,75. Så da har vi svaret vårt her, i timer. Så vet vi jo hvor stor farten er, og da tar man og holder over denne, hva er det vi skal ha? Vi skal ha strekningen. Da holder man fingeren sin over strekningen her, og da ser vi at vi får en sånn farten ganger tiden. Står det egentlig mellom der, hvis man bruker den trekanten. Eller så vet vi også at vi er ute etter et svar som er oppgitt i kilometer. Sånn. Og så vet vi at det vi har å bruke, vi har en kilometer per time. Og så har vi en tid. Så da ser vi med en gang at hvis jeg tar og ganger disse sammen, så strykes tidene, og så får jeg en kilometer. Den er veldig grei. Så da bare ganger vi det sammen, og så får vi svaret vårt. Dette er da C på oppgave 22. Ganger det sammen, da bruker vi jo selvfølgelig kalkulator. Det er ikke nødt til å ta sjanser på tentamen. Så 119 ganger 3,75. Jeg skriver det opp sånn at jeg klarer det. Ganger 3,75. Det var da 446,25.
Hva er det oppgitt i? Det er oppgitt i kilometer. To streker under svaret. Så er man kjempefornøyd. Så her har vi svaret på oppgave C. På oppgave A så ble jeg trukket litt i noen poeng her, for jeg hadde ikke strekene mine. Her var den. Og på oppgave B så var det den vi kom fram til at var riktig. Så håper jeg det ble litt grann klarere. Så ses vi på neste oppgave.